Det var Dave Sin Chase som klimpa en barokk melodi. Og hva var det denne heter? Han var renessansen av en sang som heter Ekornets leketøy. Så du sikkert mente det var en slags barnesang, du vet ikke. Det er en komponist som heter Cutting, en engelsk komponist. Det var mye engelsk gitarmusikk i renessansen og sånn. Du er jo en rutin, en musiker, en gatemusikant. Du spiller både på shoppingsenteret, du spiller på gader og underholder folk. Dette er jo litt grann spesielt. Fortell hvordan du opplever dette når du sitter og spiller. Jo, jeg kunne prøve å kunne mest på å bare sitte og spille, jeg altså. Jeg har som regel nok med det. Kanskje sånn, så mye lampefeber overfor sånn. Sitte på gata igjen, altså de har noe for å sitte på et kamera i hvert fall. Det er mer sånn litt vanlig, det er også sånn du glemmer ut hvor du egentlig sitter og spiller til slutt, tror jeg, når du spiller lenge. Dette med klassisk musikk, det er jo ikke noe du har gjort alltid. Det er noe som har kommet til senere tid. Ja, nå har jeg vel bare ett år med spilling og nesten ett år med scenebetennelse, så nå får vi se hvordan du går videre og holder klassisk det. Ja, du skal spille noen andre stykker for oss også her i kveld, og det neste, hva er det det går på det dette? Det neste, det er jo akkurat så mye av den musikken, det er dansmusikk, og dette er en jig. Det er ikke hvordan danser til det, det er i hvert fall en engelsk dans, som er en slags klovnedans. Nei, men komponisten er nok han jig selv, men det er ingen, han kamp selv, men det er ikke helt lett sikker hva som er det. Musikanter rundt forbi, men du har ikke bare det, du har også spilt i bryllupper og andre plasser. Det har jeg prøvd litt forskjellig nå, sånn. Det er jo bare mye å prøve å tjene penger på det, det er ikke like lett det, altså. Det er en liten by, sånn lite få uteplasser, gjerne litt sånn tvilsomme i penger, liksom, og kan få halv liter og sånn. Når du ikke får betalt, sånn, så er det ikke mye du greier å gjøre i lengden heller, egentlig, sånn at du driver seriøst, sånn som mulig, at du holder på hele dagen, altså. Så trenger du pengene som at du kan gjøre det. Men er det penger å tjene som gatemusikant? Men når du går forbi og du ser det en som sitter og spiller gitar, folk sier 80 kroner og tri. Men du sitter der og fryser i mange timer. Ja, du nevnte selv du hadde fått deg en scenebetennelse. Er det mer plagsomt enn at det er givende? Det går opp og ned. Det er ikke alltid like kjekt. Det er ikke alltid du sitter der og wow. Du kan ha helt fullstendig feelingen der, sånn du prøver. Sånn, så det er gjerne ikke kjekt hvis det blir for mye rutin og sånne ting, sånn at du skal prøve å ha det litt spontant, men at det kan veldig lett bli rutin og sånn. Det er sånn litt av det med det, at du kjører gjerne sånn at du kjører den musikken, så skal du ha den linje, så må du kjøre det hele veien, sånn at du skal lære det proffet, om du skal være en sånn heavy rocker, og du må gå med langt hår hele veien, om du skal klassisk må satse helt på det, så det er sånn. Hva var det som brakte deg inn i klassisk musikk? Jeg alltid likte sånn, jeg gikk på lærerskolen, så fikk jeg høre litt, og fikk vete litt mer, kjenne vete noen av de navnene på de komponisterne. Alle har jo hørt Fire årstiden og alt sånt, og alle har jo hørt mange av de sangene, det er ikke så mye du gjerne vet, hva jeg kjenner igjen, hva det er. Så da jeg fikk vete litt hva som var hva, og så hørte jeg litt bedre etter også, så ble jeg sånn, wow. Det er jo masse som jeg aldri har hørt om. Det begynte å bli litt lei av andre typer musikk som begynte å bli mye av det band spiller som blir litt mye om igjen det samme. Så. Altså, vi hører jo mye country-sangere og folkesangere, som du sier, rundt forbi. Dette med klassisk musikk er det ikke så mange som gjør, i alle fall ikke ute på gata. Hvordan er det mottatt, føler du?
Og jeg tror det, folk liker det stort sett. De fleste liker klassmusikk. De bare, det er ikke noe sånn som folk kjøper så mye lenger. Det er bare 1% av det som blir solgt av CD-er i klassisk musikk sånn i dag. Mens det var det som var nesten alt, helt i begynnelsen av den bransjen. Så nå er det jo... Folk liker det, men de må gjerne bli litt mindre på det, sånn. Du skal spille et stykke til, og hva det heter? Det heter bare Tydelig er det. Det er en av Fernando Sol. Det var en sånn spansk komponist og gitarist. Leste i forrige århundre i Paris. Musikk å sitte og høre til, og jeg skjønner grunnen til hvorfor du blir klar i klassisk musikk. Jeg kommer til å kjøpe meg en CD og to dette, blant annet. Navnet ditt røper veldig grunnen at du ikke akkurat kom fra Rogaland. Jo, jeg er fra Stavanger, jeg. Navnet da fra stedfaren min og fra faren min. Jyrsk og tysk. Ja. Men norske juletradisjoner, det holder du for? Ja, jeg har jo lekt julenisse og litt sånt. Jeg spiser mye god mat, det gjør jeg godt. Helt garantert. Hva er det du spiser på jul? Jeg pleier ikke å spise noe, liksom. Det hele tatt. Det ble fondue i år, har jeg hørt. Ja, det ble fondue, ja. Det er mye vri. Ja, jeg har hatt det litt før, så vi pleier å variere litt. Vi har ikke en sånn en faste middag til julen. Nei, varierer litt. Hva synes du om dette med det kjør og det stress, det er liksom som folk har nå, du kjører bare julepresanger, siste liten, og folk har tusenvis av kroner. Jeg mener, jo øvrige du går rundt og ser enten en gullsmedforretning eller en legehusbutikk, og folk kommer med tusenvis av kroner. Gjør du det? Ikke tusenvis. Jeg greier jo å få presanger vel til gjengen, men jeg bruker ikke så enormt med penger på det. Men det er enormt press. Liksom, det er jo det. Enormt press på kjøp, her og der. Alle anstrenger seg jo maksimalt nå, sånn, for solgt. Det er så feiring av handelsstand. Ja, det gjør det godt i. Ja. Det gjør det godt i går på jul. Hvis jeg klager på det. Det siste stykket, klassiske stykket som du skal ta for oss, det... Hva heter det? Det heter Tydelig e-moll. Men det er av en annen komponist, han heter Tarega, det er litt senere enn Sorg. Men han er jo også sammen med Sorgen, så det er en av de aller viktigste gitarkomponistene. Det er sånn, det er ikke min av de som spiller dette selv.
case, og håper at du får en riktig fin jul, og at du blir for snille gutt og får mange fine på taget. Håper det, Jørg. Før vi går videre i vårt program, så vil da dette etter reklamen bli et innslag med noe som heter Dåda. Det er en dansegruppe som etter mitt bekjennskap holder til på Randaberg. Og de har spilt en ganske bra musikk. De har blant annet lagt en CD som heter Vennskap, så går det ut. Så for de som har lyst til å gi en liten CD med litt god musikk, så kan de jo gjerne kjøpe Dåda sin CD. Men hvis du ønsker kanskje å gi en liten grann av sånn en romantisk presang, så kan du jo bestille Tim Tate, så kommer han også å spille for dere sammen med et glass med hvitvin eller rødvin. Alt det kan passe i stunden samleden. Hvis dere vil det, så ringer dere bare her til BTV, så skal vi formidle det videre til Tim. Da tar vi en liten pause med litt mer reklame, sånn at vi frister litt mer jul, og så går vi tilbake til formen. Følg med. RTV er gjort mulig av Tekvernland & Sønner AS. Det er aldri langt til August Bokhandel. Du finner oss i Olavsgården, Kilden og Havanna. Våre dyktige medarbeidere forteller deg gjerne om årets bøker. Anne Holt, Karsten Alnes og John Irving er bare noen av forfatterne som har fått overstrømmende omtaler. Det sies at bøker er den beste gave, fordi ingenting er så spennende, underholdende, engasjerende og levende. Det samme kan vi si om August Bokhandel. Har du først kommet inn i en av våre butikker, har du lyst til å bli en god stund. Bøkene kjøper du enklest hos oss. Velkommen til August Bokhandel. Du finner oss i Olavsgården, Kilden og Havanna.